Trives best når jeg går på køya og skuer Nordlandsøya i en moradis. I lita snekke tøffer sakte over havna. En by som sør er også verdt sin pris. Jeg går og setter meg på en benk ved pir. Ser første sundbåten færa forbi. Det er en ny dag som skal begynne å leve av. Og jeg lurer på om den har noe å gi. Det er en som føler seg slekt med måsa. Like fri, men også like dårlig vant. Ja, jeg føler meg i slekt med måsen og Espen Askeland, som sa jeg fant. Her er vi da gode med landet. Der har vi Nordland cirka, i hvert fall ble konfirmert da. 1945-46. Markussund er der. De engelske krigsskipene kom inn i 1808, og eldste bebyggelser på Innlandet. Da Hitibriga, Dødeladen og nye tonhotell. Jeg trives best når jeg går på kai med fulle plastikkposer som fylt med pant. Ja, de kommunale søppeldunkene er gode å ha når man blir tørst en gang iblant. For trygde pengene, de forsvant de første dagene. Og siden panta jeg de skoene som jeg fikk. Derfor trives jeg alene her på køya. Uten stygge blikk og bitende kritikk. Det er en som føler seg slekt med måsen. Like fri, men også like dårlig vant. Ja, jeg føler meg slekt med måsen. Og Espen Askeladd som sa jeg fant. Teksten er skrevet av Ove Borokstein, som dessverre gikk ut alt for tidlig. Jødisk familie ble berget, for mora var norsk, men veldig mange ble da sendt med skrekkskipet Donau, det tyske konsentrasjonsleiret. Jeg trives best når jeg går på kaia og frei bilag tømmer folkene ut i kø. De kommer gjespende på vei til sine jobber, mens fisken lukter blander seg med eim av sjø. Jeg trives best når jeg ser at klokka på Jonas Eriksen har begynt å nærme seg ni. Og ølpolet skal åpne sine dører. En fredelig stund på kaia er snart forbi. Til en som føler seg slekt med måsen. Like fri, men også like dårlig vant. Jeg føler meg slekt med måsen. Og Espen Askeland som sa jeg fant. Det er en nydelig by da. Polikrome byen, mange farger. Som da ble gjenoppbygd etter krigen. Her er det da rådhuset der bror min Stig Bodvar jobbet i mange år. Farfar Johan Nikolai Sverre Øyestad. Oldefar var innenfor. Det var skatteinnkrevere hele gjengen. Bare far som var tannleger. Så de sier på fleip at vi i familien har stort sett plaget folk. Jeg håper de ikke er på ekte det da. Yes, det var en morgenstund i byen.